Veldig bra stemning. Kjempestas. Ja, ja. Ja, jeg koste meg veldig, altså. Det var, jeg synes publikum var helt med fra første stund. Ja, det har du. Veldig bra. Så du gjør vana av å være dere tre sammen, eller? Det frister jo. Ja, det funker veldig. Jeg synes jo at det funker veldig bra, rett og slett. Veldig bra gjør det. God stemning, både på scenen og ikke minst av. Vi har jo trening og ligger telt sammen, så. Ikke sant? Men vi kommer nok til å benytte oss av hotell, hvis vi har sjansen. Ja, det nok. Ja, det som var der var at vi lå på en isbre. Og der var det sånn at jeg lå i midten, da. Og det var sig. I den i det teltet. Så det begge to sig seg på en måte inn mot meg da. Stig Inge Bjørnby og jeg på vei på kant. Så det ble veldig koselig i det teltet. Vi klynga oss til Didrik for ja. Vi var så iskalle og pluss at vi seg inn og Didrik merka ingenting. Han ja, jeg lå som en prest. Sånn nesten som en kista. Nei, det, men det veldig gøy. Det veldig gøy å få høre her oppe at vi kommer opp og sier at dere har slått publikumsrekorden vår. Det veldig gøy å få høre da. Ja, kjempestas det altså. Så det veldig moro. Et utrolig bra ensemble. Det jo topprofesjonelle musikere, og de har jo vært i Afghanistan i jula. Så dette jo det første vi gjør sånn på nyåret, så de har vel hatt noen dager fri før første prøven. Men jeg har jobbet beinhardt, og det har vært veldig lite prøver, så det, jeg synes de har gjort en fantastisk jobb. Så virkelig kan være stolt av at dere har et fantastisk ensemble oppi her. Skal du fortsette å jobbe med den i Rosmarken? Ja, gjerne det, men det første gangen jeg dirigerer den. Vi har jo spilt med dem tidligere, men det det siste av disse forsvarskorpsene som jeg... Eller som jeg ikke har dirigert før, så de har jo dirigert alle de andre. Nei, altså, det jeg kommer til å fortsette å spille, men jeg synes det morsomt å dirigere. Da får du jo vært med å forme musikk som du ikke får spilt. Så jeg synes det, også den kombinasjonen fungerer veldig fint. Og visst, det må jo være veldig gøy i tillegg når du da solist med noe du, hvor du på en måte dirigent også, at du får lov til å liksom bestemme akkurat sånn som du vil ha på en måte. Ja, bortsett fra når Gustav var inne. Ja, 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 og jeg må dirigere, da...